Nå skal vi tilbake til Mummidalen igjen, og der er det alltid mye som skjer. Og i dag opplever Mummitroll og vennene hans noe spesielt mens de er på stranden. Som tiden flyr, nå er det tid for eventyr. Og Mummisniff og alle vennene, ja, dette blir nok spennende. Her kommer Mummi, her kommer Mummi. Så er han her på ny igjen, vårt Mummitroll er alles venn. Med hale kort og med nese stor, det beste troll som finnes på jord. Ja, vi er Mummi. Ja, det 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 er Mummi. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 pa. Nå var alt som vanlig i Mummidalen igjen. Rolig og fredelig. Ingen katastrofer truet. Eller vent nå litt. Mummi, vent! Mamma, mamma! Er de ferdige? Hva da? Pannekakene? Ikke ennå. Denne trollbjørnen brenner litt dårlig. Begynner du først nå? De er snart ferdige. Mummi, mamma, er pannekakene ferdige? Det var tydeligvis en ganske liten katastrofe. Jeg er et fullstendig idiot! Det er du slett ikke. Du er veldig klok. Jeg er helt mislykket. Et null, rett og slett. Men det langgående skipet ditt, det fungerte jo. Det var bare blobbe. Kan du lage et skip som går på land, så er jeg helt sikker på at du kan lage et som flyr også. Jeg tror på deg. Det er ikke akkurat til så veldig stor hjelp for meg, snorkfrøken. I går trodde jeg at jeg hadde fått det til. Men når jeg ser litt nærmere på tegningene mine, så duger det jo ikke til noen verdens ting. En treskalle der jeg er, hverken mer eller mindre. Hvordan kan jeg som er så intelligent være så dum? Åh, jeg er en idiot! Nå er pannekakene ferdige. Vil du gå og si fra til de andre? Til snorkfrøken også? Ja, visst. Hvis hun også er her. Hun gråter igjen. Jaså? Ikke gråt. Broren din kommer nok snart over det. Oppfinnere blir alltid i dårlig humør når det er noe de ikke får til. Blir Mummipappa også i dårlig humør? Han finner jo opp historier. Han skriver ned erindringene sine. Snorkfrøken, har du lyst på pannekaker? Ja, tusen takk. Veldig gjerne. Kan ikke du gå opp og hente pappa, Mummi? Han har nok kjørt seg fast i skrivingen igjen. Hva er det med deg da, snorkfrøken? Om morgenen sto solen atter opp i øst, og alt ble lysere og lysere. Å, Mummi, pappa, selv den dummeste leser vet jo det. Det er min hale! Jo, jeg eier ikke forfattertalent! Å, jeg er en klodrian, en fullstendig idiot. Det er på tide jeg stopper å skrive. Ja? Pappa? Ja, hva er det, Mummi? Mamma ba meg si at nå er pannekakene ferdig. Akkurat nå er jeg veldig opptatt med erinneringene mine. Jeg tror jeg spiser senere. Å, ja. Var det noe mer, gutten min? Ja, nei, jeg trodde visst det var noe annet du sa. Vent, Mummi! Nå kommer jeg! Tusen takk for deilig mat.
Nå må jeg ut. Vent, jeg blir med. Snusmummer ikke når jeg skal ut på en farlig ekspedisjon. Lek med snorkfrøken, du. Hei, Mummerik! Hei, jeg begynte å lure på om du ikke ville komme. Hva er det der? En bladbåt. Den seiler nedover elven akkurat som en ordentlig båt. Og den kommer nok til å seile helt ut til havet, langt av sted til fremmede land. En dag skal jeg også seile på havet. Hva venter vi på? La oss dra. Lille My hadde lyst til å bli med, men jeg sa det var alt for farlig. Det var kanskje ikke så lurt å si det til henne. Se der. Vent på oss! Jeg vil bli med. Jeg også. Vent på meg! Er det virkelig meningen at vi skal klatre opp der? Mummi og jeg har tenkt å gjøre det. Ingen av dere som trenger å bli med. Jeg har ikke tenkt meg på noen klatretur. Men det har jeg. Men det er alt for farlig, My. Nettopp. Derfor kan jo dere vente på Mumi og meg i hulen. Dere behøver bare gå langs stien, så kommer dere dit. Men hvis det går an å gå til hulen, er det noe vits i å klatre dit da? Vi vil se om vi kan komme inn ovenfra. Men tror dere virkelig det lar seg gjøre? Det er akkurat det vi skal finne ut. Kom igjen, Mumrik. Blir du med, Sniff? Nei, vet du hva? Jeg tror jeg heller blir her, ja. Så kan jeg stå og holde vakt. Teiging. Det er jeg ikke det. Og forresten, noen er jo nødt til å bli igjen her og passe på pikene. Er det ikke deilig ute i solen i dag, dere? Skal vi gå inn? Jeg vet ikke om jeg tør. Det er nok best at vi blir her. Tenk om det skulle bo noen der inne. Ikke tøys da, det er klart ikke bor noen der. Det er det som er skummelt. Ja, akkurat. Det er nifst med steder der ikke bor noen. Vi må være like ovenfor hulen nå. Men jeg finner ikke åpningen. Jeg tror den ligger litt lenger den veien. Følg meg. Sånne skjell har jeg aldri sett før. Dere, disse skjellene må være veldig verdifulle. Lille My, kom og se! Snorkfrøken, hvor er det blitt av My? Hun gikk inn i hulen. Hå? Gikk hun inn i hulen? Hvorfor i all verden gjorde hun det da? My, kom ut til oss! Vi holder på å samle skjell! Kom inn hit i stedet! Det kan være farlig bare å gå rett inn i sånne huler. Ha! Kan du fortelle meg hvordan man ellers skal komme seg inn? Vent da du, så kommer vi inn og redder deg med. Hør her, kjære snorkfrøken. Du tar følge med meg inn i hulen, ikke sant? Ja, jeg får vel det. Da går vi. Det er kanskje best at jeg holder deg i labben i tilfelle du skulle bli redd. Hei, My! Hvor er du hen? Ikke gjør sånn! Du skremmer snorkfrøken! Kanskje det er du som blir skremt? Du er så rar i stemmen. Det er jeg ikke, det stemmen min er som den alltid har vært den. Hysj, vær stille. Jeg synes jeg hører noe. Jeg hører det også. Det er sikkert bare vinden. Jeg synes det høres mer ut som om noen stønner. Du må ikke skremme oss sånn, My. Det bor jo ikke noen i denne hulen. Aha, det er nok bare Mumitroll og Snusmumrikken. Ja, da de har sikkert klatret ned i hulen allerede. Hvorfor skulle Mumitroll og Snusmumrikken lage sånne stønnelyder? Jeg er sikker på at det er noen andre. Kjære My, ikke gjør det! Bli her! Nå kan du dra i tauet. Det kjennes bra ut. Hvem skal klatre ned først? Jeg? Ja vel, men vær veldig forsiktig. Bare ta det helt rolig, så går det nok bra.
Hei, Mumi. Hvordan går det der nede? Det går så fint, så. Mumi! Hei, Mumi! Er du like hel? Ja, nesten. Jeg har slått den stakkars på haken min. Si meg, hvem var det som skrek sånn? Det var Hemulen. Han lå her på bakken og sov. Hemulen? Ja, så har dere funnet på en ny lek. Vi klatret bare i fjellet. Vi visste ikke at du lå her og koste deg og sov. Ja, riktig nok sov jeg, men det er å overdrive og si at jeg koste meg. Men hva gjorde du her da, da? Jeg må si at jeg ikke har vært helt meg selv i det siste. Har du mistet et frimerke med feiltrykk nå igjen? Nei, jeg har alle sammen, hvert eneste et. Frimerkesamlingen min er fullstendig. Det mangler ikke ett merke. Ja, men da burde jo alt være vel og bra. Jeg visste jo at dere ikke ville forstå meg. Er det sånn at noen andre har en frimerkesamling som er enda finere enn din? Naturligvis ikke! Min er den fineste i hele verden! Det finnes ikke ett frimerke, ikke ett feiltrykk som jeg ikke har samlet på. Men da skjønner jeg ikke riktig. Du er for ung, Mummi, og så er du ikke samler. Hva skal jeg gjøre nå? Aha, jeg tror jeg begynner å forstå. Mm? Det er jo klart det, skjønner du, at nå som samlingen hans er fullstendig, så er han ikke samler lenger, bare eier. Og det er ikke på langt nær like morsomt å eie ting som å samle på dem, eller hva? Nei, det er ikke noe morsomt lenger. Ja, nå forstår jeg hvorfor du er så lei deg. Og det ble vel ikke akkurat noe bedre av at jeg datt ned på deg der du lå? Nei, det skal være sikkert og visst. Han lå og sov inne i hulen. Så det var bare Hemulen? Ha, så den rare stønnelyden var bare Hemulen som snorket? Hå? Nei, hør nå her, jeg snorker aldri. Det gjør du det, så. Alle sammen hørte hvordan du snorket. Så, nå får det være nok. Men jeg har noe å vise dere hvis dere lover ikke å fortelle det til noen. Hva da? Se, en båt! Og så fin den er. Jeg lurer på hvem som eier den. Kanskje det går an å reparere den? Naturligvis, det klarer vi på 1, 2, 3. Bunnen ser ikke så bra ut. Tenk, nå kan vi seile ut på havet. Men seilet er jo helt i stykker. Og den mangler årer. Hva gjør det? Vi bare padler med labbene. Fritt for å styre. Hei, vær forsiktig, båten kantrer. Vær forsiktig! Jeg har helt mistet selvtilliten, og det kjennes så rart ut. Og det kan jo hende dem som helst. Deg også? Ja, slik skjer nå da. Det er jo alltid en liten trøst. Men hvordan skal jeg få tilbake troen på meg selv? Sannelig om jeg vet. Med meg er det sånn at det bare plutselig kommer tilbake. Jeg tror ikke jeg vil lage en eneste tegning mer. Mine erindringer kan nok også trenge en pause. Vær så god. Nei, men hva er det med dere da? Jeg synes dere ser så dyster ut. Jeg har nok hatt litt for høye tanker om meg selv. Jeg også. Hallo! Mumipappa, Mumimamma! Hva er det, Sniff? Og du behøver ikke rope. Vi hører deg godt. Det hent noe! Fort der og kom til stranden! Vi har funnet en båt! Et vrak som har drevet i land, mener du? Nei, da, det er en ordentlig båt med seil og det hele. Jaså? Vi har tenkt å reparere den, og etterpå så er den vår. Jeg kommer med en gang. Kom igjen, Snork. Bli med du også. Dette er sikkert noe som kan pigge deg opp litt. Ja, kanskje det. Det der med seil høres jo faktisk litt spennende ut. Jo da, en solid liten båt dette her.
og i ganske bra stand. Den er forlatt, så nå er den vår. Å, så heldig vi er. Jeg har en mistanke om at den lekker gjennom et lite hull i bunn. Kanskje det var derfor noen etterlot den her. Det høres jo rimelig ut. Man får beholde det man finner, ikke sant, mummipappa? Det er nok ikke fullt så enkelt, lille My. Hva skal vi gjøre nå da, pappa? Vel, det første vi gjør nå er å reparere båten så vi kan fortøye den i tilfelle det skulle bli en storm. Nettopp. Akkurat. Og hvis eieren skulle dukke opp, ville det være ufint å ikke gi den tilbake. Men på den andre side vet han kanskje ikke hvor den er. Hva skal vi gjøre når vi har reparert den da, pappa? Tja, hva sier dere til å ta en seiltur ut på de sju hav? I vei! Og så kan vi lete etter perler! Jeg vil se resten av verden også. Jeg har bare lyst til å bli med på en liten tur, jeg. Ikke vær redd, snorkfrøken. Hvis bølgene blir for store, bare seiler vi mellom dem. Ikke sant, mummipappa? Ja, det kan man kanskje si. Kom igjen, alle sammen, så setter vi i gang. Kan vi regne med din hjelp, snork? Ja, naturligvis. Er det noe jeg kan hjelpe til med, mummipappa? Ja, hvis du virkelig vil, så... Jeg er ikke så veldig flink til å bygge, men det er sikkert noe jeg kan gjøre. Det første vi må gjøre er å trekke båten opp på land. Vi trenger noen stokker til å legge under. Kan noen av dere løpe og hente det? Jeg skal gjøre det. Jeg også! Og så trenger vi noen solide stokker til å støtte opp båten med. Hva annet vil vi få bruk for? Vi må ha verktøy også. Bra. Da går jeg hjem etter verktøy, og et spann og et dørslag. Jeg blir med og hjelper deg å velge ut verktøy. Og jeg kan bli her og holde vakt i tilfelle eieren skulle komme. Alle mann på dekk. Har ungene gått og lagt seg? De sover som stener alle sammen. Det forstår jeg godt. De har jobbet veldig hardt i dag. Jeg gleder meg sånn til vi skal ut og seile. Hvor skal vi dra, synes du? Vi kan seile akkurat hvor du vil, kjære. Bare tenk på det. Du og jeg og Hemulen og alle ungene. Så fantastisk, kjære. Jeg tror det er blitt sengetid for meg også nå. Må tidlig opp i morgen, vet du. Au! Et sjømannsliv er hardt for en som ikke er vant til det. Det er ikke noe å bry seg om. Jeg klarer meg. God natt. Oh. Du har sikkert litt godt av det, mummipappa. De passer helt perfekt. Fint. Da går vi løs på de neste. Mummi, det var jeg som skulle kjære båten. Jeg gjør det bare der hvor du ikke rekker opp, My. Sniff, din late landkrabbe. Gå og hent litt mer kjære til oss. Hæ? Det kan du få gjøre selv, sa. Jeg lot deg kjære båten en stund fordi du ville det. Men jeg har aldri sagt at jeg skulle bære kjæren, så det kan du få lov til å gjøre. Men si å få opp farten litt nå, da. Mummimamma, skal jeg klippe opp alt sammen? Ja, gjør det, lille venn. Si meg, er det noe i veien? Det virker som om arbeidet med båten går veldig fort. Ja, nå er det nok ikke lenge til den er ferdig. Jeg var redd for det. Jeg vet ikke riktig hva jeg skal ta meg til når arbeidet er over. Tenk om du kunne begynne å samle på noe helt nytt. Noe nytt, sier du? Hva da? Tja, hva som helst. Sommerfugler, for eksempel. Ikke!
ikke tale om det, samler min tremenning på, og ham kan jeg ikke fordra. Hva med smykker da? Smykker? Ja, det blir du aldri ferdig med. Uvitenskapelig. Ja, det kan være hva som helst for meg, men noe burde du samle på. Mamma! Mamma, fort deg og kom! Nå skal vi sjøsette båten! Jeg kommer, jeg kommer! Seilet som du lappet er helt perfekt! Er alle klare? Nå må dere dytte alt dere orker! Sett i gang! Så var endelig båten hel igjen, og siden det ikke hadde dukket opp noen eier, var mummitrollet og vennene hans blitt veldig opprømt ved tanken på å skulle seile langt ut på havet. Til og med snorken og hemulen var i usedvanlig godt humør. Alle mann ombord! Hurra! Jeg skal bli samler av planter! Dette er et feilfritt eksemplar av Rosa Canina, nummer 1 i samlingen. Men det var jo fint, Hemul. Snorkfrøken, jeg tror jeg går hjem. Jeg har akkurat fått en ny idé til et flyvende skip, og denne gangen skal jeg få det til å fly. Det er jeg sikker på at du gjør. Ha det så lenge. Kast lås, alle mann til årene. Ikke vær urolig, kjære. Vi er hjemme til middag. Jeg kan jo lage noe kaldt, vet du, så det ikke spiller noen rolle når dere kommer tilbake. Oi da, alle sammen. Å, så fint dette går. Med kurs mot den blå horisonten. Den gjemmer seg inne i magiske hatter. Jo, Mumin. Møter de merkeligste små hattifnatter, jo, Mumin. Og mamman og pappan og Mumrik og My, de tar deg med ut på en eventyrsky. Med Mumin, med Mumin. Nå har vi nådd slutten, her er sluttruddelutten og Mumin. Men hold på humøret, snart får du mer høre om Mumin. Vi sier adjø helt til neste gang, og avslutter nå med vår mumitrollsang om Mumin, om Mumin, om Mumin. Ja, tenk at mummifamilien fant en hel båt. Men det er vel noe som eier den båten, tror du ikke det? Og hvordan det går, det får vi se neste søndag, for da skal vi tilbake til Mummidalen igjen.